Fremskritt i teknologi og det grønne skiftet. En ny verden oppstår. I Norge eier vi flest elbiler per innbygger i verden. Vi endret oppvarmingen vår fra fossil oljefyring til elektrisitet. Dette er en utfordring for strømnettet vårt. Farene for strømbrudd på grunn av overbelastning er reelle. Millioner brukes på modernisering av nettet. Men det er ikke nok. Alle må delta. Gjøre endringer i hvordan vi bruker strøm. Bli mer effektive og grønne. Derfor vil det nye nettarifsystemet belønne bruk av energi når det ikke er stor belastning på strømnettet. Strømkontroll fra Future Home er systemet for å bruke energi på en effektiv måte. Løsningen inneholder flere nøkkelelementer. Først, Smart Hub-en. Automatisere hjemmet ditt til å bruke energi når prisene er lave. Deretter HAN-sensoren, eller strømforbrukssensoren. Får energiforbruk i sanntid fra AMS-telleren. Denne informasjonen lar systemet regulere temperaturen gjennom den smarte termostaten og kontrollere de større lastene, som varmtvannsberederen, gjennom puck-relé. Med disse enhetene jevner strømkontroll ut boligens strømforbruk kontinuerlig. Effekten av strømkontroll kan enkelt utvides ytterligere. Smarte elbiladere, smarte stikkontakter, ekstra termostater. Mulighetene er uendelige.